Velkommen til hesa luttla løtta. Vi skulle stekka vi tvei hotøk som at vera løttur og at vera avløttur. For favun og arun sujane, så var det bare at jeg ser ut bono som visste hva det var at vera løttur eller at vera avløttur. Ta opplevde man det at bilar til dømes eller båtar som ikkje får i gongt, og en orsak kunne være at akkumulatoren var avløttur, det vil si at var tomor for raumakt, for streim, og tog måtte løvast oppe av nødjo. Så kom hese her eldrivne anbøyne til håndverskare, bormaskiner og anna, som høtte trålest, de høtte batteri som var sterk og gav. De måtte latast opp etter bruk. Og som da nutjast da, så det færtelefoner kommer og telter. Så løsner at nu vårt ungdommen, jeg selv bøttene, går så områdende til at løa telefonene. Tog telefonen ikke lødd, ja, men så hun avlødd, og så hun deg. Telefonen lødd, ja, men så det løyve. Og tog vita flest folk i det tøytningen at løyningen støv og tøyt harver av tog. Hesens handløyk blivet alvarsam og fyrir mer, øysene tog at han kastar et ljøs inn iver troarløyve, iver samløyve og sambandet mellom Jesus og syndaren. Mellom tes og med som tryggva av Jesus. Tui, at det øynhått kan troa løyve være myndo på at være løttur, eller at være avløttur. At være løttur kristelige kunne vi sia mestur at du lese daglige i årenon og bodje til fyretui og innskjur og byr om at gjere ettertui. At du byr morgon og kvöld, byr ganske tjøkken og dagen, og just nu livet støvått i bøn, fire tær og tøynen og øre mennesker. At du samlast sammen vi tunne troa sikkjum, vi glede, vi spenninge, tøy tid heva Kristus i fellesskap. Og tøy lotekur i tænastne fire Jesus, og bjaua til fram i tænastne fire Jesus. Ta øyse til av frelsunar kjelt og vi glede, som Jesaja sier i kapittel 12. Og ta øyse du som løyes inn og ut ut egna løyv og løye til. Og ta øyse så mykje at ta flyter ivor så at ånder smakka, kjenna og gjøgnum til at Jesus neivor, gavor og underfotler. Ta søkje til kristelige løying, tjøkno til løyestøyer som god heve sett opp i hesen heim. Nå søkje vi rundt landet at løyestøyer til bilar, tog fløyre og fløyre eldrivne bilar koma til landet, og tog tørva vid løyestøyer. Guds folk hever øysene finnje løyestøyer her i heimen. God heve givet okkur der. Ta ta som det fyrst og kristne helt og fast vi, de held du fast saman, de samlavast saman, styrst du kvann annan, lødd du kvann annan, samlavast om læru apostlana, som Guds år, om samfellaget, hine troarskistjene, om breibraudinsna, altarbore, og bønenar. Og ta ui de held du saman om hetta, så var de vidla at løva seg sjolvan, og løva hine, som de levde og samme vi. At være kristelige avløtter, være så ta motsatt, at du kjoldan eller omgang til lese Guds år, og ikke vilt eller tøymer av bodja til fyret og gjøre etter du, at du kjoldan eller omgang til byer, at du kjoldan samlast eller omgang til samlast samme vi Guds folk. Ta vikna du og avløyest spekelig. Det gongu lyka som av seg sjølv. Heldur
hentan avløying fram, så kanst du enda vi at gjera Guds høyla i andas horg som Paulus avverar tei i Efesos imote, tui tei koma liv i sind. Og tei kan urslide vera om tu ikkje søkje tei løyestøyer som Gud hever givet her. Og helder hetta fram i langre tui, så kan det enda vi at du sløtjer andan. Som Paulus og amen minner teg ut av Salonek om ikkje at gjere. Kristenløyvi ikkje eit statist, mekanist samband vi Jesus, som alltid sterkt og godt og støvot, auan seg gos vi oppføre okon, auan seg om vi søkja løyestøyer eller ikkje. Nei, tui oit da kristenløyv, teg er løyv. Livande samband, og alt liv hever sina forstreiter. Jeg tørver illt, ljøs og hita. Alt liv som vi kjenner naturen. Og samme hatt kunne vi si at tutt og mot andalige liv øysene tørver illt, ljøs og hita, som kan være myndig på biblioene, bønene og samfellet vi hine tryggvande. Og det er ganske særlig nøyet at minn om hetta nå i hese korona, at vi her vil ikke kunne samles til Jesu navn, og her vil løa og stimpra og veløye, verja ukka hvem annan utrunne. Og du er det så mye møyre områdende at du og jeg som tryggva Jesus ikke fylltja honom, at vi søkja hina boar løyestøyner som bøybelbøtjen og bønnen. Og det kunne vi gjøre alle stedene. Vi kunne bya morgen og kvöld, etter og tjøkken og dagen, hardt innan tannet, etter vi lovsantje. Vi kunne lese året og i bibelbøkene, vi kunne enda heva til telefonene, ja, vi kunne enda lusta etter tog og en i app av telefonene, og lusta medan vi arbeidet. Og så stedet det større møvler at løyta inn i året og lort etter året det enda med fyr. Hvor alt dette? Jo, fyr at du kanst være verande løttor. Søkje du til løyestøy god tilgive der. Biblina, bønina, det høylige samfellet og alt der båret. Så blir du løtt. Ta kjem du að bjóa þig fram og í tænastu hjá Jesus. Ta kjem Jesus að fylla þig, signa þig og gera þig til signingar fyrir mong onnur. Hætti gott, hætti neyjot. Mitt og í öllum sunnum rúkjudömi som David sýr, skrifar í Salmi 123 að Herren var aftan fyrir og framan fyrir rundan hann. Hann var umgjirdur á góti, hann var svo vísur í að vera í Guds baden. Så endar han korsten i salmen vi a sia. Kanna mig god og kjenn mot hjärsta. Rannsäka mig og kjenn mina hoksa. Vita om jeg gentje og glätunar vei og løy mig hin eviga vei. God instyr øysene fyrir teg og mig at vi skulle vera lødd vi a søtja ter nøye løye støye god til vi givet her og mer. Så vi kunne liva rukt vel og størst saman við Jesus, så hann fær varst okkun, sikn okkun og velagt okkun, og gjørst okkun til sikningar við þeir menneskju vidru sætti milli. Það lufsins haksta mál, lufsins haksta sikning, við paradísi fyrir eiga. Gud hjálpi þeir að mér til þeir.